Det er vel ingen som slår Hitler når det gjelder å arrangere flotte militærparader. Han ville jo aller helst bare bruke hæren sin til parader, han. Men så hadde han dessverre en del dårlige rådgivere der som mente at det kunne være artig å prøve andre ting også. Og det var jo Hitlers store svakhet, at han hadde så vanskelig for å si nei til folk. Og da gikk det jo som det gikk, da. Akkurat som haien må være i konstant bevegelse for å overleve, så må vi nazister marsjere av og til. En nazist som ikke får marsjere, vil fort sykne hen og dø, dessverre. Nei, jeg er ikke krokete, men dette er krokete, svarte Hitler, og tok opp det ene bukkehornet. Nei, nå har jeg aldri sett på maken, ropte prinsessen. Her ser du maken, sa Hitler, og tok opp det andre. Jeg mener du er utgått for å målbinde meg, du, sa prinsessen. Nei, jeg er ikke utgått, men denne er utgått, den, svarte Hitler, og dro fram skosålen. Og så var prinsessen målbundet. Nå er du min, sa Hitler. Og så fikk han henne og halvparten av det tredje riket med muligheter for utvidelse etter hvert. Ja, Borghild, sånn var det altså det begynte. Og det var vel ikke helt slik det foregikk den gangen, Nazi Per? Nei, Borghild, nå har jeg ikke tid til å lese mer for deg. Jeg må rekke paraden, vet du. Ja, jeg tror vi blir skikkelig mange denne gangen. Ja, da er kjorten din klart den på det, du, Nazi Per. Tusen takk, Borghild. Tusen takk. Ja, da er jeg klar til paraden, ja, Borghild. Kan du løfte bena høyt da? Jeg tror det. Au, au, ikke så høyt, Borghild, jeg får lyskestrekk. Du må ha høy benføring om du skal marsjere på nasevis, Nazi Per. De løftet bena høyt mens de marsjerte, vet du. Oh, men jeg løftet dem ikke så veldig høyt, Borghild. Jeg løftet dem ganske høyt når de knyttet skolissene, det gjorde de. Men når de marsjerte, så løftet de dem bare litt. Men det er jo hanemars du skal gå, er det ikke? Jo, det er hanemars jo. Ja, men da må du jo løfte bena høyt. Men jeg har tenkt å løfte dem ganske høyt, Borghild, i og med at det er hanemars. Du har rett i det. Men jeg må nesten synte meg nå, Borghild, hvis jeg skal rekke den paraden. Tusen takk for hjelpen, da. Ja, lykke til, da. Takk. Mitt spesialimportering.